Jeg vil bare minne statsråden om at den som har ansvar for behandling av rusavhengige i Oslo, er hans kollega helseminister Anne-Grete Strøm-Erichsen. Og det skal bli en stor glede å bruke sanksjonsmyndigheten i 2013 og bytte henne ut. Det som imidlertid denne saken handler om, er jo en klar dokumentasjon om at veldig mange av de rettighetene som Stortinget gjennom tiden, og det vil si med skiftende politisk flertall, har vedtatt, i veldig stor grad på mange områder ikke blir fulgt opp av de som har ansvaret for å fylle opp. Det er jo en situasjon som heldigvis et enstemmig Storting gjennom denne innstillingen gir beskjed om at det ikke er forsvarlig, og at dette ikke er det som på en måte er Stortinget sin intensjon. Og han viser jo også til det store tankekorset at når det gjelder de økonomiske rammene, så er det veldig streng og sterk styring av det, men når det gjelder de juridiske rettighetene, så er ikke den samme oppmerksomheten knyttet til oppfølging og styring. Jeg vil i utgangspunktet velge å tolke denne innstillingen positivt, i forhold til at et flertall her ber faktisk regjeringen å vurdere å innføre sanksjonsmuligheter. Men det forutsetter selvfølgelig at regjeringen kommer tilbake igjen med saker knyttet til det. Jeg er imidlertid veldig bekymret når jeg har hørt statsråden sitt svar, fordi statsråden understreker viktigheten av det som er problemet, nemlig den fragmenterte staten. Sånn at når statsråden så stor grad legger vekt på den fragmenterte staten, så er det egentlig da han er i kjernen av det som er hele problemet, fordi at for brukerne av disse tjenestene, så er altså den fragmenterte staten et problem. Og ikke minst for kommunene er den fragmenterte staten et problem. Fordi kommunene er nødt til å se helheten. Og problemet for kommunene er at summen av alle de lovfestede rettighetene som Stortinget gjennom tidene har vedtatt, den går rett og slett ikke opp. Og derfor er det mange rådmenn og ordførere som sier at de er nødt til å velge hvilke lover de skal bryte når de utformer kommunens sine tjenester. Og det er nettopp det som skulle tilsi at regjeringen og Stortinget burde vært enige om at det var behov for en helhetlig oversikt over disse rettighetene, sånn at Stortinget kunne gå igjennom og se hvilke rettigheter er det vi har innført som vi vil styrke, beholde, eventuelt avvikle. For å ta et eksempel, Stortinget har innført rett til at alle skolebarn skal ha frukt og grønt i skolen, men Stortinget er ikke interessert i å innføre rett om at alle funksjonshemmede har behov for en brukerstyrt personlig assistent.